Carina Dahl er ute med ny låt. Mammagutt heter den. Det er ikke meg. Ja. Hun kan jo faktisk også avsløre at den er inspirert av eget liv, og at hun er litt lei av å være sugarmamma, hun. Ja, det går helt greit. For når du tar på meg glede, meg bare til du blir. I låta snakker du om det å date en som er veldig ung. Ja. Er dette her inspirasjonen fra ditt eget liv? Jeg tror alle jenter liksom, de har en bad boy-periode, så kanskje går man litt eldre, og så plutselig går man litt yngre. Og jeg har jo hatt en litt sånn yngre periode da. Er det en spesiell person du tenker på, eller? Jeg skal absolutt ikke si at din låten her handler om én person, men det er sikkert tatt litt det beste og det verste for alle da. Han er født i 97. Ser ut som en musetjuv. Hvordan ser en musetjuv ut? Sånn 90-tallsgenerasjonen av gutter er jo veldig forfengelige og er veldig kjekk og flink til å kle seg da. Har vi noen litt kjente norske som kan minne om dem? Kanskje Chris Holsten da, han ser ut som en musetjuv. Ja. Og det er et kompliment altså. Ja. Men det går helt greit. Du endte opp med å være litt sugar mommy. Ja, for disse gutta. Det er jo det som har skjedd. Det er jo blitt sånn sugar mama. Jeg skal ikke bli beskyldt for å ha noe sugar daddy når det er som å ta regningen på restaurant. Liksom. Altså, kom igjen. Jeg har gjort ting i litt feil rekkefølge. Jeg hadde liksom forhold hele 20-årene. Etter jeg ble 30, så ble jeg liksom single. Jeg vet ikke, altså, jeg synes det er litt håpløst. Ja. Fordi jeg er liksom ikke på Tinder, og jeg er ikke sånn på dateren sånn. Jeg kjenner jo veldig på det nå, at nå må jeg kanskje begynne å skjerpe meg litt, og så tenke litt fremover. Jeg er veldig lite desperat, men jeg begynner å kjenne på, bør jeg være litt mer desperat? Ja. Nei. Hvor gammel er du nå? Det snakket vi om. Nei.